Okej, så vi ska prøve på mini Guilford challenge igjen. Så hoppa for sub 7. Så, ja, har inspekta.
Skal vi se. 2 ganger 2. 3 ganger 3. 3 ganger 3 med en hand. Cube. 4 ganger 4. 5 ganger 5. Megaminx. Pyraminx. Clock. Og square one. Tida var 6.37. Så ja, det var bra.